som har skjedd I Salsa Nords historie. Mano para arriba los timberos, y con la clave, pa, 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 mira, porque la rumba se ha puesto buena y esto es timba en cantidad. Dame coreo, como dice. Salsa Nord jo mye mer enn en danseskole. Vi har egentlig aldri vært bare en danseskole. Vi har vært en kulturorganisasjon som ønsker å vise bredden I latinamerikansk kultur. Som VM-arrangør I Rueda de Casino, arrangør av internasjonale festivaler med profesjonelle dansere, lavterskel sosialdans, showgrupper, forestillingen El Floridita, og konserter med store salsaorkestre. Salsa Nord Trondheim ble startet I 2009. Og grunnen til at vi startet, det var at vi ønsket, altså vi som var I salsa-miljøet da, ønsket en forening som hadde mest fokus på salsa og beslektet danser. Og så det en viktig ting som jeg synes vi har fått til nå de siste årene, det jo at vi har fått eget lokale. Det gir oss en helt annen mulighet. Vi kan komme, vi kan ha mulighet til å ha treningsgrupper, vi har showgrupper, og vi har hatt mulighet nå til å gi Magda, en profesjonell instruktør, som nå har bosatt seg I Trondheim, muligheten for hun til å ha såpass mye undervisning og aktivitet at hun kan livnære seg av det. Så fra å være en lokale forening som drev med salsa og merengue på Nord-Jæren I 1999, så har vi nå på 20 år vokst til å bli en nasjonal kulturarrangør I Norge, og også en foregangsorganisasjon internasjonalt når det gjelder det dansefaglige arbeidet som vi holder på med Rueda de Casino. Det jo noe vi veldig stolte av, eller synes veldig flott, at vi sitter her I Norge, men litt sånn forbilde og ledende når det gjelder utviklingen og det å holde seg oppdatert og på hva som skjer I den dansen, både på Cuba og utenfor Cuba. Ten years ago, January 1st, 2009, Salsa Nord published our first Rueda video on YouTube. We opened the YouTube channel Rueda Standard, and so we started producing videos and putting out free videos. So we have about 200 videos, and they have been viewed more than 2.5 million times. The original idea about a Rueda Standard was to define a set of basic Rueda figures. The kind of figures that you would find in a regular social rueda, so we were able to dance the same figures across cities and nations. So now in 2018 we have opened a new website, Rueda Casino, and a new video channel with higher quality in the production and a more educational angle in the videos. De som begynte å danse hos Salsa Nord I Stavanger fra starten av ble etter hvert nysgjerrige på hvor kommer denne kulturen fra og disse rytmene fra, og ble nysgjerrige på dette å dra til Cuba. So we have been arranging trips since 2005. And our program, well, we stay the first couple of days in Havana always, and we have dance classes with our team of teachers there every morning. And then we go out in the evenings to a concert or a dancing spot. That's the most popular for that night. And then we also go to the countryside for 3-4 days to see more of the authentic Cuba and to just spend more time at the beach and just have some relaxing days, which is also very interesting for the people to see the other side, because Havana is like the capital and
a lot of movements. And of course, with our experience now, with organizing trips to Cuba for so many years, we know where to go and we know where to bring the group and give them the extraordinary experiences. Oslo Caribbean Feeling jo den nyeste festivalen vi har. Vi hadde lyst å ha en litt mindre nasjonalfestival, og som var litt bredere, ikke bare kubansk kultur, men også med merengue, kizomba, bachata, afrodans, sånn at en kunne komme og prøve litt forskjellige danser da i løpet av helgen. Og ville også få med bredden i kulturen her, sånn at vi har i tillegg til å ha danseworkshops, så har vi også hatt teoriklasser, der en sitter og hører, enten lærer om historie eller om musikken, bakgrunnen for musikken. Vi har konserter. Et av målene også med den festivalen, det var å skape en festival for artistene som bor her i Norge. Så det først og fremst danseinstruktører og musikere som bor her, som vi inviterer til å jobbe på den festivalen. Og så har vi kanskje 2, 3, 4 navn fra utlandet som også kommer til den festivalen. Ja, høydepunkter i forhold til de 10 årene. Lettinviken startet vi med. Det var det første arrangementet vi hadde på Håndverkeren i 2009, rett etter at vi stiftet foreningen. Lettinviken ble på en måte årets store arrangement for oss. Og det siste vi har fått til nå i Oslo i samarbeid med Kulturhuset jo et arrangement vi kaller Cuban Live Night. Vi ser at folk kommer tilreisende for disse kveldene vi har lørdager på Kulturhuset, både fra Fredrikstad, fra Tønsberg. Så det virkelig et tilbud, et sosialt tilbud som jeg tror mange har savnet, og som veldig viktig, og som vi i Salsa Nord veldig glad for å kunne tilby. Både at det gratis, at de får livemusikk, at de også får DJ, og at vi av og til også har en introklasse i salsa for de som har lyst til å prøve seg for første gang. En annen milepæl, i hvert fall for meg personlig, det var at vi fikk arrangert Rueda-kongressen i Trondheim i 2016, sammen med Rueda VM. Og da fikk vi også et lag fra Trondheim som deltok i VM, kom på en hederlig, flott 4. plass. Vi har hatt barnekurs, mor- og babydans og familiearrangementer sporadisk de første 15 årene. Men da vi fikk hovedbasen vår på sentralen våren 2016, så startet vi ukentlige dansetilbud for barn og ungdom, og sommercamps med Rueda og reggaeton for ungdom i skoleferien. Til slutt har vi også hatt ulike helgeworkshops for ungdom, både med dans og faktisk også med samspill for å lære å spille salsa. Det litt spesielle med Salsa Nord Trondheim da, i forhold til Salsa Nord moderorganisasjon, det jo at vi har satset på ikke bare kubansk salsa, vi satser vel så mye på linjesalsa eller puertoricansk salsa. I og med at vi den foreningen som ønsker oss å være på en måte den samlende, så det også veldig viktig at vi greier oss ivareta begge stilartene, begge hovedstilartene. Jeg synes at Salsa Nord har en veldig fin visjon da, og det å åpne en ny verden. Det skjedde for meg når jeg oppdaget salsa. Det var en ny verden som åpnet seg. En ny verden av musikk og rytmer, dansetrinn, glede. Og det ser vi jo at det skjer med folk som blir med i Salsa Nord. Hyggelige folk. Inkluderende og fint miljø. Salsa Nord passer på folk. Vennlig. Glede. Inkluderende. Kvalitet. Glede. Samlende. Positivt miljø. Det er jo min andre familie. Fellesskap. Innmari gøy. Det ukas høydepunkt. Det er veldig mye glede. Glede. Og så det viktig for oss å være inkluderende. Det viktig for oss å ha en glede med det vi driver på med. Vi en frivillig organisasjon, vi en frivillig forening. Vi avhengig av at folk jobber for foreningens formål, men vi også avhengig av at de har det bra når de på jobb, når de jobber for salsaen. Det da vi får et godt miljø på sikt da, med kontinuitet.
So, I work with many organizers, many events across the world, and working with someone as special as the organizers of Salsa Noor, it shows a difference because they are volunteers. They are doing it out of passion, not for the money. And you can feel that, and you can feel the way that they are running their event. It's so well organized and so well put together, and done with so much passion and so much love. It can be seen a mile away. And I would like to say a big happy birthday to everyone at the Salsa Noor. Salsa Noor has brought to you the very, very best of Afro-Cuban expression to the world for a whole 20 years. And because of that, they have allowed many, many people to be able to express themselves in so many different ways, but also understand and learn about other cultures. One other thing that's unique for Salsa Noor that I've discovered against any other event I've worked with, they have the most meetings I've ever seen in my life. It's the only people that I've seen that have meetings about having meetings. You figure it out. Ja, da vil jeg benytte anledningen til å takke alle dem som har bidratt. Det veldig mange, både i styret og frivillige og instruktører, som har hatt et flott engasjement og inspirert meg i alle disse årene her til å fortsette også gjøre en innsats og en jobb for Salsa Noor.